Er du typen som bruker nettbrett til matlaging? Er du lei av å bøye deg over for å se på en oppskrift? Vi introduserer iFjøl. iFjøl er laget slik at det skal bli enklere å følge oppskrifter. Bare sett ditt nettbrett i iFjølen og finn frem oppskriften. Nå kan du lage mat uten å bøye deg og få ryggproblemer. Her er noen ord fra våre fornøyde kunder. Nei, iFjøl er nå et veldig bra produkt. Nei, iFjøl har nå forandret livet mitt, og jeg kunne ikke se for meg hverdagen uten. Dette kan bli deg! iFjøl! Det fjøles så bra!